Disse to jentene her går en spennende helg i møte. På lørdag skal nemlig Turi Strømfors fra Haugesund og Karianne Gustavsen fra Hundvåg delta i Miss Norway-finalen på åpen scene i Oslo. Turi, går dere alltid kledd sånn som dette nå om dagen med disse båndene og sånt, eller? Nei, jeg gjør ikke det når jeg er alene, for jeg tenker sånn, nei, det er litt flaut, så det er det som er så kjekt når vi er i lag, at da kan vi ha på steder litt høy i hele, så jeg tenker det blir litt sånn statement, da, ut alene på butikken, sånn. Dere to, Rogalandskandidatene i Miss Norway, er dere blitt veninner da, gjennom denne prosessen der? Ja, vi har blitt veldig gode veninner. Det er jo en idrettskategori i seg selv med Miss Norway, så vi bonder veldig bra alle sammen, fordi vi har det veldig gøy, og Turi er kjempekoselig, og det er veldig gøy at det er ET fra Rogaland, så jeg kan komme og besøke når vi holder på med oppkjøringen til Miss Norway. Men du hadde et lite bånd til Haugesund, du også, sa du? Ja, jeg har vært på ferie i Haugesund når jeg var liten, veldig ofte. Vi pleide å reise 2 til 3 ganger i året. Med farmor og farfar, mamma og pappa, så bodde vi litt på hotell, og så var vi på Oasen og kjøpte på mandag, og spiste mye softis og koste oss. Turi, du har flyttet tilbake til Haugesund nå, forstår jeg, et studieopphold i hovedstaden? Ja, stemmer. Jeg bodde i Oslo i litt mindre enn 1 år, så da gikk jeg på School of Fashion Industry, og så ble det lockdown, så da flyttet jeg hjem til Haugesund igjen. Ja, hadde du lengtet deg til Mo, eller? Ja, jeg hadde jo det. Jeg har jo bodd vekk i egentlig 4 år, så jeg savnet veldig mye nordavinden her, og sjøen, ikke minst, så ja, dialekter, for den har jeg jo tviholdt på. I Miss Norway-konkurransen er det jo sånn at alle kandidatene har sin hjertesak. Og i intervjuer med dere så har jeg lest at begge to dere er voldsomt opptatt av fenomenet mobbing. Hva er det med det som gjør at du ønsker å snakke om det i offentlige fora? Det er jo fordi at mobbing påvirker en person mye mer enn det du tror. Det er ikke konsekvenser, og du blir påvirket hele livet. Jeg har selv blitt mobba siden jeg var veldig liten. Og jeg har slitt med psykiske problemer i mange år. Jeg har kronisk depresjon og angst og alt som kommer med grunnet mobbingen. Så det er derfor det er viktig for meg å ta opp mobbingen og gi en stemme til de som ikke kan snakke akkurat nå. Hei, hei, hei! Har du fått iskaffe? Ja, selvfølgelig. To snitt. Ja. Og det er folk som har vært direkte stygge med deg, forstår jeg. Ting som går på utseende og så videre. Ja, det gikk mye på utseendet mitt. Det var alltid kommentarer fra jentene. Enten så hadde jeg for stygt hår, eller så var jeg for tynn, eller for tjukk. Og så sa jeg alltid at jeg hadde lyst til å bli modell. Jeg ville ikke ha A4-liv. Og da fikk jeg høre, vet du hva, det kan jeg bare drømme om. For det kommer aldri til å skje. Jeg er alt for stygge, og ingen vil ha meg. Så ja, men det motsatte jeg er bevist nå, da. Jeg er kjempeglad, for jeg har ikke gitt opp drømmen, og jeg fortsatte å være meg selv. Og det har jeg virkelig lyst til å videreføre til andre. Hvordan er det da når du liksom blir avskreven som for stygg til å være modell, og så slår du tilbake på denne måten her? Det er jo egentlig utrolig gøy. Jeg tror faktisk de nærmeste rundt meg har blitt mer overrasket enn det jeg har blitt. Fordi jeg vant med at jeg lå og grein, mens nå går jeg ut og snakker. Jeg er med i Miss Norway. Jeg har mye mer forskjellig som foregår, og jeg er veldig takknemlig for at jeg har fått den plassen her med Miss Norway for å snakke om mobbing og mine historier for å hjelpe andre. Du, Turi, har ikke sluppet unna dette med mobbing, du eller? Nei, jeg har ikke det. Så jeg har hatt en del mobbing, spesielt på ungdomsskolen. Da litt på barneskolen og ganske mye på videregående. Du har valgt dette som en kampsak. Hvorfor er det så viktig å snakke høyt om dette her? Det er fordi det er veldig mange barn og unge som opplever det samme da, som jeg har gjort, og jeg har lyst til å stå frem som et eksempel. Og det kan være litt tabu-tema, og det er viktig å ta det opp, så jeg kan være til inspirasjon og vise at det er mulig da. Selv om folk sier at du ikke klarer det, så ja, at jeg står frem som et eksempel og følger drømmene mine da. Ja, hva har du fått slengt i deg opp gjennom årene? Nei, det var spesielt ansiktet mitt da, så jeg ble mobba for. Så at jeg hadde veldig tynne kinn da. Så det var egentlig mest det. For å snakke om litt hyggeligere ting, alle disse videoene som er spilt inn, alle bildene som blir tatt av dere, dere må like det, eller så hadde det vært et mareritt at jeg holder på å skifte klær hele tiden og styre på? Ja, altså jeg er jo veldig glad i hvert fall videoer, så jeg har ganske mye energi, så det å stå og posere i sånn modell, det er jo greit det jo, men jeg merker, jeg begynner alltid å juble når jeg er ferdig med en fotoshoot hvert fall, så
Er dette noe du kunne tenkt deg å leve av hvis du for eksempel hadde gått til toppserien nå i Miss Norway? Ja, absolutt. Uansett hva som skjer i konkurransen, så kommer jeg til å fortsette drømmen om modellkarriere. Jeg kommer til å jobbe med alle organisasjonene som jeg har holdt på med nå, spesielt psykisk helse. Så det her er bare starten for meg. Åh, så er det toget da! Skal vi gå og se? Ja, vi må jo nesten det da! Hvor spent er du nå foran finalen 14. august? Jeg er superspent, men jeg vil ikke at det skal bli ferdig heller, så det er sånn to følelser, jeg vet ikke helt. Men 14. august blir en veldig stor dag for meg og alle andre finalistene i Miss Norway. Hvordan kommer du til å reagere, Turi, hvis du vinner hele dritten? Ja, det kommer til å bli veldig gøy. Det er jo en barndomsdrøm som går i oppfyllelse, definitivt. Så den rollen er jeg klar for.